Ich würde die Wachs das einlösen noch. Legevakten. Han fikk en striker i trynet. Vi vet ikke helt den. Fyrer fint, da. Ja, treg. Kom bortover her igjen, Thomas, for der borte er det faktisk bebyggelse, helt borte der du er nå. Han går ikke rent, han går alt for magert, da. Vi har det på film då, Thomas. Ja, det var kul. Är det ingenting? Ingenting som vet vad. Hallå,